Hei, velkommen til Nordnett. I dag har vi fått besøk av Cloudberry Clean Energy, et nordisk energiselskap som eier, utvikler og drifter vann- og vindkraftverk i Norge og Sverige. Selskapet er relativt lite, for øyeblikket er notert på Euronext Growth Oslo, tidligere kalt Mercur Markets. Med oss via Zoom har vi selskapets CEO Anders Lenborg og CFO Christian Helland. Velkommen til dere. Takk skal du ha. Takk, takk. Jeg heter Frode Roger Berntsen, analytiker i Nordnett. Det er viktig å presisere at denne presentasjonen ikke skal anses for å være investeringsråd. Vårt mål er utelukkende å bli bedre kjent med Cloudberry som selskap, samt lære mer om bransjen de opererer i. Det blir heller ingen Q&A, oppfølging Q&A-seanse etter denne presentasjonen. Det vil vi komme tilbake på når de kommer tilbake i studio over nyåret. Da, Anders og Christian, når dere er klare, så overlater jeg ordet til dere. Takk, takk. Takk skal du ha, Roger. Da har vi en presentasjon som vi har lyst til å dele med dere. Da ser dere vel den første siden der, en selskapspresentasjon. Det gir en generell innføring til Cloudberry. Så har vi litt i forhold til hvordan vi jobber, modellen vår, og litt informasjon i forhold til konkrete prosjekter som vi jobber med i dag. Vi har jo en relativt liten organisasjon. Her ser vi Åmotsfoss, som er et vannkraftverk vi bygger i Nisdal kommune, som skal være i drift fra og med sommeren 2021. Cloudberry er et nordisk fornybarselskap. Vi utvikler og produserer fornybar energi. Vi har to fokusområder. Det er prosjektutvikling, hvor vi legger prosjektene inn i selskapet Develop. Der tar vi prosjektene fra A til Å, fra en helt spede begynnelse til vi har prosjektene i produksjon. Da har vi et produksjonsselskap som vi også eier 100%, hvor vi legger produksjonassettene inn. Så her ligger det i produksjonsbenet kun produserende kraftverk, det være seg da vind- eller vannkraftverk. Tanken er at vi skal bruke produksjonsselskapet og cashflowen derfra til å funde utviklingen av nye prosjekter. Vi tror på å være lettbente og har ikke en stor organisasjon. Vi sitter en gjeng i Oslo og en i Karlstad, hvor vi utvikler prosjekter. Selve bygging og drifting og vedlikehold, det gjør vi via partnere. Så vi har ikke en egen utbyggingsavdeling, en egen stor driftsorganisasjon, men der inngår vi partnerskap med forskjellige typer lokale drivere. Vi er også opptatt av å ha vår egen utviklingsportefølje, slik at vi ikke behøver å konkurrere i markedet til enhver tid om de beste prosjektene. Vi er involvert i M&A-prosesser og strukturelle oppkjøp, men vi fokuserer på å utvikle prosjektene våre fra A til Å, som sagt. Vi har også bestemt oss også tidligere for å bli et offentlig selskap listet på Mercur Market i Oslo. Og vi har også fått en styrebeslutning nå på å gå videre og skal søke om notering på hovedlisten i løpet av 2021. Litt om status. Det er jo sånn vi ser ut i dag. Vi har en portefølje bestående av en rekke forskjellige prosjekter. Alt fra kraftverk i drift, kraftverk under bygging, vi har kraftverksprosjekter med konsesjon, og vi har en backlog, som vi kaller det. Det er en portefølje med eksklusive prosjekter, så i backloggen har vi sikret oss prosjektet, eksklusivitet. I tillegg så har vi jo denne pipelinen, som vi kaller det, hvor det er på en måte alle disse prosjektene som er i markedet og som vi ser på. Prosjektporteføljen vår er diversifisert. Den er fokusert på Norge og Sverige og på vind og vann. Men vi har diversifisert den geografisk i forhold til forskjellige prisområder og også i forhold til modenhetsgrad. Så i dag så har vi 17
15 kraftverk, hvorav 14 er i drift, og 3 er under bygging. En av disse 3 har man startet testproduksjon, Balestrand, kraftverk i Balestrand, i disse dager, og de andre 2 kommer på nett i løpet av Q2 og Q3 2021. Dette er de blå og lyseblå prikkene som dere ser på kartet. I tillegg så har vi da 3 kraftprosjekter som har konsesjon. Det er 3 vindkraftprosjekter i Sverige, 2 onshore-prosjekter og 1 offshore-prosjekt i Vänern. Og så har vi da denne backloggen med forskjellige typer prosjekter, både vind og vann i Norge og Sverige. Vi har også plantet flagg i Østersjøen. Vi ser på en relativt stor portefølje av det vi kaller for shallow water prosjekter. Det er altså grunntvanns vindprosjekter i Vänern. Og der har vi 5 prosjekter, hvorav flere av de har man startet arbeidet med, og vi ser for oss å utvikle opp til 2500 megawatt med kraftprosjekter i Vänern over de neste 10 årene. Ja, her det bildet for øvrig fra Nessane kraftverk i Balestrand fra i sommer, hvor vi la Røregaten. Så har vi et litt dypdykk i porteføljen vår, hvor du viser hvordan vi prøver å flytte prosjekter da fra backlog via konsesjon og til produksjon. Om man ser disse tallene, så ser man jo at vi har brukt mye ressurser og mye av tiden vår på vann. Så i dag har vi ca. 95% vann i porteføljen vår, men med de nye prosjektene som vi har, som vi utvikler selv, og som vi nå er i prosess med å kjøpe, så vil det bli en god del vind inn i porteføljen i 2021, slik at denne vil balansere seg ut i 2021-2022. Vi har jo en litt fleksibel modell. Vi utvikler prosjekter, som sagt, og så når de har fått konsesjon, eller de er ready to build, så kan vi velge. Er dette et prosjekt vi ønsker å beholde, altså legge over i produksjonsselskapet, og få den cashflowen inn gjennom et langt eierskap over prosjektets levetid, eller ønsker vi å selge oss ut eller ned? Og her har vi litt forskjellige løsninger basert på type prosjekt, som jeg kommer litt tilbake til. Historisk så har vi jo utviklet og solgt prosjekter når de har vært byggeklare. Her en liten oversikt over de prosjektene vi har utviklet og solgt de siste 10 årene. Det er vel mye vindprosjekter i Sverige, men det er også noe vann i Norge. Kjøperne har tradisjonelt vært store internasjonale kraftselskap eller infrastrukturfond, pensjonsfond. Dere ser noen av navnene her. BKV, som er da kraftselskapet til Bern i by i Schweiz, de var kjøpere av Marker Vindpark, som er det siste prosjektet vi har solgt. Her det bare for å vise litt hvordan vi tenker rundt modellen vår og hvorfor den er så fleksibel. Det prosjektet her er Hån, som er et egetutviklet prosjekt som ligger på den svenske siden av grensen ved Marker Vindpark nede ved Ørje i Østfold. Så her har vi utviklet prosjektet. Det er et 21 megawatts prosjekt. Infrastrukturen har vi bygget mye allerede i forbindelse med Marker. Og dette er et prosjekt som vi sannsynligvis vil beholde selv, fordi det er riktig størrelse, det er kjent område, vi kan nesten gjøre en copy-paste av Marker, bare i litt mindre målestokk. Her har vi et grunntvannsprosjekt i Vänern, det vi kaller for Revin Vänern. Det er et av de første grunntvannsprosjektene i Sverige. Det er det andre prosjektet som blir realisert i Vänern. Dette er et ganske stort prosjekt, 100 megawatt. Det har en del ny teknologi knyttet til seg, og det er en ganske høy og stor capex for Cloudberry. Så her har vi valgt å selge oss ned og putte inn konsesjonen vår og arbeide designet vårt inn i et partnerskap med Downing, som er et UK-basert infrastrukturinvestor,
Hvor vi blir sittende igjen med en eierandel på 20%, men hvor vi da tar ned risikoen for vår del, og vi ikke får hele capexen på vår bok. Så dette er et interessant prosjekt også i forhold til hva vi har fått av pris for å utvikle dette prosjektet. Og vi har fått en pris på rundt 3 millioner NOK per megawatt, som priser dette på linje med, eller faktisk høyere enn mange onshore vindprosjekter i Sverige. Det kommer nok litt på grunn av prisområdet, som er SE3 og størrelsen på prosjektet. Så dette kommer vi til å gjøre også i forhold til Østersjøen, hvor det er store prosjekter, 200, 300, 400, 500 megawatt. Og det er en del nye momenter knyttet til denne type prosjekter. Da ser vi for oss å få inn en partner på hele porteføljen eller per prosjekt, og sånn sett selge ut denne prosjektutviklingen. Mange av de forholdene som man ser i Vänern, de finner du igjen på disse områdene hvor vi har plantet flagg i Østersjøen. Det være seg dybde 4 til 12 meter. Det er fjellgrunn. Vi kan bruke samme fundamentsløsning i Østersjøen som i Vänern, og så videre. Så det vi ser for oss er at det over de neste 10 årene blir en betydelig spiller i grunnvannsprosjekter i Østersjøen, og da har vi startet i svensk sektor, men det kan også være muligheter for å gå videre i de andre sektorene i Østersjøen. Her har vi teamet vårt. Vi har en erfaren utviklergjeng i sittende i Karlstad, som har utviklet mange av disse prosjektene vi nå har vist, og vi har også en gjeng sittende her i Oslo som utvikler vannkraftprosjekter. Vi er et fornybarselskap, men vi vil også være et ESG-selskap, slik at vi har fokus på vårt fotavtrykk og vår ESG-strategi. Og vi vil jo rapportere på dette også nå, fra og med årsrapport 2020. Så skal jeg si et par ord om markedet, før jeg gir ordet til min kollega Christian. Det er jo et volatilt strømmarked. Vi har sett 2020 vært et år med store utfordringer i forhold til strømpris for produsenter. Vi har lagt inn her tre prisbaner fra henholdsvis Woodside, NVE og Statnett, for å vise litt hvordan markedet tenker om strømpris fremover. Og som man ser, og når man ser i markedet allerede, så vil det være en økt strømpris i årene fremover. Og vi tror jo mye skyldes blant annet mellomlandsforbindelser til Tyskland og England, men også elektrifiseringen av samfunnet generelt. I Cloudberry så har vi også hedget mye av vår produksjon, slik at vi har en fastprisavtale i dag på et betydelig høyere nivå enn strømprisen vi har nå. Og vi kommer til å gjøre såkalt PPA-er, eller lange kraftavtaler, også i fremtiden på deler av produksjonen vår. Jeg var så vidt innom geografisk diversifisering. Her viser vi litt hva vi tenker rundt prisområder. Og det er typisk sør i Norge og sør i Sverige vi fokuserer. Vi ser at det er underskuddsområder allerede i dag. Det kommer til å bli enda større underskudd på fornybar kraft i disse områdene. Og vi ser at det kommer inn både utfasingen av atomkraft for Sveriges del og mellomlandsforbindelsene for Norges del, som kommer til å gjøre Sør-Norge og Sør-Sverige til attraktive prisområder. Til høyre her så ser dere NVEs prisplaner for 2030 og 2040. Ja, da takker jeg for meg, og så gir jeg ordet til Christian, vår CFO. Takk, Anders. Yes. Bare for å gjenta, som sagt, litt forretningsmodellen. Det vi opptatt av jo å skape et produksjonsben som har veldig lange kontantstrømmer. Og da føler vi vann. Vi norske Norge har lange tradisjoner for vann. Og som sagt, vann svært effektiv, lave OPEX-kostnader og ofte 50 til 100 års avtaler. Så det for oss å ha en bunnplanke med lang produksjon og stabil kontantstrøm fra produksjonsleddet vårt, det viktig.
så bruker vi mye tid i organisasjonen på å utvikle denne tomtebanken, som vi kaller det. Altså unike områder i Norden, hvor det skal bygges fornybar energi, og nær allerede infrastruktur. Der føler vi det viktig, og der har teamet holdt på i 10 år allerede, for å sikre en stor pipeline av prosjekter. Der står vi fritt, som sagt, til å selge eller delselge store prosjekter som blir for store for vår balanse, og type prosjekter som Hån, som passer på vår størrelse nå, kan vi holde 100% selv. Så der har vi en veldig dynamisk forretningsmodell. Vi har som sagt notert på Merkur, og balansen vår er sterk, så som man ser her, det som i produksjon er som sagt balansen vår, og markedsverdien er veldig nære der. Og så har vi et utviklingsben, vi har begynt å vise resultatet fra for eksempel nå dette Venern-salget og så videre. Så der ligger det verdier, og vi tror store verdier. Dette er kun for å illustrere, som sagt, litt hva vi har to segmenter, produksjonssegmentet og EBITDA-forventningene, altså driftsresultatene fra produksjon og utvikling. Så på produksjonssiden så er vi sensitive til, som sagt, strømpris. Her har vi lagt oss på 30 euro, eller 30 øre per kilowattime, som er et konservativt estimat i forhold til de mellomlange og lange forventningene. Og base case er rundt 40 øre. Det andre er jo utviklingsbiten, som vi ser vesentlig mindre sensitivt til kortsiktige strømpriser. Her er det lange infrastrukturpenger og pensjonspenger som er interessert i å lokke inn infrastrukturprosjekter. Så at vi sitter og utvikler disse prosjektene har verdi litt uansett strømpris. Her viser vi 90 millioner i driftsresultat fra utviklingsbiten. Det tilsvarer rundt at vi utvikler 50 megawatt i året. Venern var som sagt 100 megawatt, og vi forventet et EBITDA på nesten 300 millioner fra kun det prosjektet. Vi har vært opptatt av balansen vår. I dag har vi en kontantbeholdning på rundt 360 millioner og 260 millioner i gjeld, så vi har en netto positiv kontantposisjon. Det kan jo også nevnes nå at vi akkurat gjennomførte en kapitalinnhenting på 500 millioner. Fulltegnet og overtegnet, så veldig godt fornøyd med det. Det ikke inkludert i disse tallene. Vi har som sagt generalforsamlingen på mandag som formelt godkjenner den emisjonen. Og da har vi som sagt, hva skal disse pengene brukes til, som vi nå har hentet, og da er de rett inn i fornybare prosjekter i Norden. Vi har Venern-prosjektet vårt, hvor vi skal være en 20% eier. Det skal vi selvfinansiere med de pengene vi får betalt fra utviklingssiden. Og så har vi Odalen-prosjektet, et veldig flott vindprosjekt som ligger på Østlandet. Dette gjør vi sammen med KLP og Akershus. Vi blir sittende som en 33,4% eier der. Og dette prosjektet, som sagt, er vel tatt imot lokalt. Veldig god forrentning. Vi har vært veldig opptatt, både KLP og Akershus har vært opptatt av at vi er et norsk konsortium, og vi varetar lokale interesser. Så der har han som sagt kommet inn på attraktive nivåer og får en veldig god og langsiktig, vi forventer 30 års kontantstrøm på det prosjektet. Så har han også fremforhandlet 5 eksklusive prosesser og prosjekter på vannkraft, hvor noen er ferdigstilt og noen er under bygging. Så kombinert så kommer vi til å bruke rundt 480 millioner på disse prosjektene. Og da har vi også prøvd å illustrere hvordan dette ser ut når vi da har det vi har i dag, pluss de Odalen og de 5 vannkraftene oppå står. Og da igjen har vi brukt 30 og 40 øre per kilowattime som utgangspunkt, og da ser den litt hvilke driftsresultater eller EBITDA-tall vi forventer oss fra de to scenariene. Den oransje boksen, som sagt, det utviklingssegmentet vårt. Den mørkeblå viser som sagt dagens posisjon, og den siste lyseblå viser de nye prosjektene, hva vi kan forvente av kontantstrøm fra de. Yes, Anders, da har vi vel brukt opp mer eller mindre tiden, så kanskje noen oppsummerende ord. Ja, takk skal du ha, Christian. Det vi har fokusert på i Cloudberry de siste år er jo å etablere en plattform som skal være utgangspunkt for å gå inn i fornybare prosjekter i Norden og utvikle gode prosjekter.
Vi har som sagt vært ute etter riktige prisområder, slik at vi får en best mulig diversifisert portefølje innenfor disse attraktive prisområdene. Og vi prøver å balansere mellom vind og vann, slik at vi får en jevn produksjonsprofil gjennom året. Her produserer jo både vind på, best på vinteren og vann best på sommeren. Og så vil vi nok i 2021 og videre fremover fokusere på ytterligere å bygge en eksklusiv utviklingsportefølje, slik at vi hele tiden kan få bra, godt påfyll av egne prosjekter og utvikle de til produserende assets. Og ja, det vi ser for oss er jo at vi allerede i begynnelsen av 2021 vil få de neste vannkraftprosjektene inn i testmodus. Og så på vårparten da, april-mai sannsynligvis, søke om opptak på hovedlisten på Oslo Børs. Da sier jeg takk for oss, og setter over til Roy. Ja, veldig bra. Da er vi i mål for denne gangen. Vi skal jo invitere dere over nyår og få en oppfølging Q&A-sesjon også. Men uansett, Anders og Kristian, jeg vil takke for tida dere ga til oss. Og så vil jeg takke dere seere, ikke minst, for at dere fulgte med. Ønsker dere å lære mer om Cloudberry, gå inn på selskapshjemmeside cloudberry.no. Som jeg sa innledningsvis, selskapets aksjer, det handles på Euronext Growth Oslo. Det heter Merkur Markets tidligere, og tickeren er Cloud. Inntil da, så ses vi.